De eldste navigasjonshjelpemidlene her i landet var trolig basert på landskapsformasjoner. Stamshesten er et godt eksempel på det. Det ble tidlig bygd varder, sjømerker og satt ut staker for å vise leie og å markere grunner. Første gangen vi hører om et konkret sjømerke, skriver det seg til sagatida. I år 869 bygde Floke en varde som senere ble kjent under navnet Ryvarden. Mere sikre kilder på sjømerking av kysten får vi først på 1600-tallet. Lindesnes fyrstasjon ble bygd i 1656 og var Norges første fyr. Lyset på Lindesnes bestod av 30 talglys som brant i toppen av et treetasjes tårn. Selv om de ble erstattet med et kullbluss samme høst, førte stadig klager fra de sjøfarende til at kongen ga ordre om at fyret skulle slukkes etter bare noen måneders drift. Først i 1725 ble fyrdriften gjenopptatt. I mellomtiden var det tent fyrlys flere andre steder langs kysten, både på Færder, Kvitsøy og Høgevarde. Det skulle ta tid før vi fikk en organisert utbygging av fyrvesenet. Ved oppløsningen av unionen med Danmark i 1814 fantes det bare 10 fyrstasjoner i Norge. Disse første fyrene var trolig åpne bål direkte på fjellet, eller fyrgryter som i noen tilfeller ble heist opp i en fyrvippe. Som brensel ble det brukt kull og torv. En fyrvippe bestod av en kurv av jern som ble heist opp i et stativ. Dette stativet var konstruert slik at gryten lett kunne vippes ned når den trengte etterfylling av brensel. I 1821 ble fyrvesenet lagt inn under kanal- og havneinspektøren. To år senere ble embetet kalt kanal-, havne- og fyrinspektøren. Det ble utarbeidet grundige planer for hvordan hele kysten skulle bygges ut med fyrstasjoner, og i 1841 ble fyrdirektoratet opprettet. I årene som fulgte ble det gjennomført byggeprosjekter over store deler av landet. I løpet av 40 år ble det bygd over 100 bemannede fyrstasjoner. De første fyrtårna ble bygd av stein. Byggingen av fyrtårn ble gjort i stadig nye teknikker og med forbedret materiale. Etter hvert tok man også i bruk støpejern, og da sement og betong ble tatt i bruk, kunne man bygge fyranlegg på mer utsatte og værharde steder. På 1700-tallet var det vanlig å bruke vokslys som lyskilde i fyrlyktene. Tranlamper var tidlig i bruk, og etter hvert også rapsolje. Fra midten av 1800-tallet var det vanlig å bruke parafin, senere petroleum. Det første norske fyret som ble elektrifisert var Ryvingen utenfor Mandal i 1897. I senere tid er glødelampa byttet ut med halogenpærer, og flere fyr drives nå av solcellepaneler, noen få av vindgeneratorer. Underveis har det vært gjort tallrike forsøk på å forsterke lysene. Tidlig forsøkte man seg med reflekterende metallplater og med speil. 1823 ble et merkeår i fyrhistoria. En franskmann, Augustin Fresnel, konstruerte en lysbrytende glasslinse som gjorde det mulig å samle lyset til en strålebunt eller å sende det ut som en horisontalt belte av lys. Bare 4 år etter ble en slik linse montert på Oksøy fyr utenfor Kristiansand. Fra 1870-årene fikk man klippeapparater som gjorde det mulig å klippe lyset ved hjelp av bevegelige stållameller. Opp gjennom åra har det vært gjort utallige forsøk på å løse problemet med tåke ved hjelp av lydsignaler. Gongonger, kanoner, krutt, dampfløyter, sirener og trykkluftsignaler. Tidlig på 1900-tallet ble diafonen utviklet, der de karakteristiske dype lydene ble skapt av komprimert luft. Senere kom nautofonen og tyfonen, som begge ga lyd ved at membranene ble satt i sving. Mot slutten av 1800-tallet ble færre fyrstasjoner reist, til fordel for en teknologisk nyvinning som muliggjorde fyrbelysning uten fast tilsyn. I 1883 var den såkalte gassoljebrenneren en realitet, og på den måten kunne betydelige større deler av kysten belegges med fyrlys. Foruten arbeidet med fyrbelysningen ble et stort antall sjømerker og andre navigasjonsinstallasjoner anlagt. Fyr- og merkevesenet var en sterk og velorganisert virksomhet.
Tross kontinuerlig utvikling på den operative siden, levde etaten administrativt nærmest uforandret fram til 1974. Da ble Kystdirektoratet etablert som en sammenslutning av Fyr, Los og Havnedirektoratet.